se at det jobbes. Vi synes at dette ser ut som et fantastisk anlegg. Når en får vekk stillas og de tingene som forstyrrer litt visuelt, så blir dette et bygg som byen kan være stolt av, og som byen kan bruke, og som vil gi også faktisk penger tilbake til bykassa på litt grann sikt. Nei, det har vært et krevende prosjekt, og det har vært en dramatisk overskridelse, men hvis jeg ser dette et litt lengre tidsperspektiv, så vil dette være en pluss for Arendal kommune, for regionen, både økonomisk og ikke minst sett i forhold til hvordan den presenterer seg om for turister og folk for